Ok. Vi skal ta en liten kjapp gjennomgang av Java-pensumet. Dette går helt fra start til slutt, egentlig. Jeg går sånn kjapt gjennom alle de tingene en burde ha fått med seg, og ting som en mest sannsynlig kommer til å få på eksamen. Vi skal begynne helt fra scratch, som åpner bare et nytt Eclipse-vindu. Velger din default workspace, hvis du ikke har gjort det allerede. Jeg har min i Dropbox, slik at det er i synk med den stasjonære maskinen som vi sitter på nå, og den bærbare som jeg bruker på skolen. Så du kan bare trykke fortsette. Så blir man nødt til å lage et prosjekt. Det gjør du ved å trykke fil, ny, velge et nytt prosjekt. I menyen her velger du Java-prosjekt, for det er det vi skal lage. Så trykker du på neste. Så vi gir prosjektet vårt et navn. Vi kan kalle det for repetition. Du kan kalle det hva du vil. Så trykker du bare finish når du er ferdig. Da har vi prosjektet vårt åpent, og du må legge en ny class, en ny en kodefil, som du kan begynne å jobbe med. Så vi trykker på fil, ny, og velger class. Det eneste du trenger å gjøre her er å gi den et navn, gjerne et fornuftig navn. Jeg skal bare begynne med å kalle min for eksempel. Hvis du skal ha flere ord, kan det være lurt å separere dem med store bokstav på neste ord, fremfor et mellomord. Sånn som for eksempel eksempeloppgave, sånn som det der. Og ikke eksempel mellomoppgave, da får du en feil også, som du kan se. Så vi kaller den for eksempel. Trykker ferdig. Da har vi fått opp litt eksempeltekster, eller ting som må være med for at prosjektet skal fungere. Først står det public class eksempel. Eksempel er jo navnet på filen man lager. Hvis du endrer det, så funker det ikke. Så enkelt. Så må vi nødt til å lage en main-metode. En metode som compileren, eller som blir kjørt når vi starter programmet vår. Og jeg skal gå nøye gjennom de tingene som vi skal skrive inn for å lage en main-metode nå. Det første vi begynner med er public. Likt som her oppe. Public vil si at andre klasser kan få adgang til å endre innholdet i denne metoden. Altså den offentlige metode, motsatt av private, som vi ikke kommer til å bruke. Du trenger ikke tenke på til, i hvert fall ikke til eksamen for oss som går på NITH. Men en private vil jo da være en metode som en ikke kan manipulere fra en annen metode, en ikke kan få ut data fra en annen metode, og så videre, og så videre. Etter public må vi skrive her static. Static, statisk, det vil si at alle utfall av en gitt klasse deler variabler og metoder. Det er en litt vag måte å si det på egentlig. Jeg har litt vanskelig for å sette helt ord på det, men etter hvert som du bruker det, så kommer du til å forstå det. Det er bare noen må pygge. Neste ord man må skrive inn, det er void. Void betyr simpelt hen at en metode ikke returnerer noe. Altså, hadde du lagt en metode som du skal gjøre senere, som kun utfører en beregning, for eksempel, noe sånt, så vil den ikke kjøre hele metoden, den vil kun ha ut resultatet av det den metoden på en måte har gitt oss, og for eksempel si at den skal regne ut variabel A pluss variabel B, så er ikke vi interessert i å kjøre hele kodeblokk, men jeg er kun interessert i å få ut resultatet, gjerne i en egen variabel. Men det kommer til å komme mer inn på etter hvert. Så må man nødt til å skrive, dette er standard for Java, man må skrive string, to sånne firkantparenteser, og args. Det er i grunn litt vanskelig å forklare i detalj, med mindre, altså når det er helt fresh på Java, men string args deklarerer et parameter kalt args, kort fortalt en array med instances, eller utfall på norsk, for klassen string. Objekter av typen string oppbevarer characters, eller på norsk bokstaver,
i strenger, eller i strengen, args. For å være helt ærlig, forstår jeg ikke så mye av det selv heller, så det er viktig å bare pukke denne her standard måten å internalisere programmet ditt på. Det må du bare huske. Det er public static void. Vi glemte main her. Main, som er startmetoden, altså. Det er den metoden som programmet eller compileren leser fra først. Altså, du må ha en main-metode. Det er her alt som skal skje i programmet ditt ligger. Så dette må du nødt til å skrive hvis programmet skal kunne kjøres. Hvis det bare er en kildefil som henter ut metoder, for eksempel, så trenger jeg ikke deklarere main. Men så lenge dette programmet skal kjøres fra den filen, må vi nødt til å ha en main. Så, ja, det må man bare bygge. Public static, void, main, string, args. Det er ikke så mye mer å si, egentlig. Du må bare kunne det uten at. Så fortsetter vi med å åpne en paraply-parentes, som jeg kaller det for. Du vil se når jeg klikker enter, så kommer det inn her nede også. Det er bare, altså, dette er en blokk med kode. Det er her alt i main-metoden ligger. Så enkelt. Ok, vi skal gå hen og fortsette etter litt kaffe. Jeg ser nå at det kanskje er litt for liten tekst her, så jeg skal gå hen og forstørre opp teksten litt. Skal vi se. Hvis vi setter det til. Skal vi se. 14, 18, 24, 18, tenker jeg bare å holde. Nei, det var feil. Skal vi se. Det var for terminalen, det gitt. Der har man, vet du. Vi skal endre størrelsen til 18. Apply, se der. Nå er det litt lettere å følge med på hva jeg sier. Som sagt, public static void main, det må du huske på. Skal bare viske det ut. Etter en veldig kort periode, hvis en driver og repeterer dette her, så kommer det til å ligge i fingrene. Det er ikke så mange gode tips jeg kan gi deg for å huske public static void main, string args. Eneste jeg bruker å tenke på er at det er en rett på en Kina-restaurant. Altså, dette er noe jeg kan se for meg kineser skrik uten å fornærme noen. Det er noe jeg kan se for meg at kineser kan skrike til hverandre bak på kjøkkenet som public static void main. Og derav ordet, eller derav setningen, husker jeg. Så, public, sånn, public static void og main, må jeg ikke glemme denne gangen her. Parentes, string, firkant parentes, args. Nå repeterer ikke jeg den mer akkurat i denne videoen, tror jeg. Men husk public static, void, main, string, args. Veldig, veldig viktig. Vi skal fortsette med å deklarere variabler og konstanter. I matematikken så defineres en variabel som et symbol som representerer et vilkårlig tall eller element i en mengde. Og elementene er da verdiene i variabelen. Vi har også konstanter. Konstanter inneholder en bestemt størrelse, i alle fall i matematikkens verden. Det gjør det i Java også. Det er absolutt, det er finito finale, det er sånn, det er sånn. Det som må komme litt mer inn på når jeg begynner å deklarere det i koden min her. Når en skal deklarere en variabel, så må en først spesifisere hva datatype variabelen skal inneholde, sånn at datamaskinen, eller compileren, Java, alt vet hvordan det skal behandles. Hvis en definerer for eksempel et tall som en tekststreng, så vil ikke datamaskinen få til å jobbe med regneoperasjoner på det tallet, selv om det er et tall. Akkurat på samme måte som en skulle definere et tall som 2 og 30, hvert en skriver 2 og 30.
30, sånn som dette her, og forstår jo Java ingenting. Hva er det du holder på med? Det funker ikke sånn. Så hvis vi skal deklarere en tallvariabel, så må vi bruke noe som heter int, integer. Det er benyttes til å lagre heltall. Altså heltall, ikke kommatall, ikke tall med kan jeg si, ikke tall som har noe bare komma. For eksempel pi kan man ikke lagre i en int, for pi er jo 3,14. Eller, nå kommer sikkert mange matematikere til å skyte meg, men i hvert fall sånn som jeg har lært på ungdomsskolen, der jeg datt av, 3,14. Så hvis vi skulle deklarert, hva skal vi deklarere da? Vi lager bare et tilfeldig tall. Vi begynner med int, for å si at denne variabelen her, den skal inneholde et tall, et heltall skal denne variabelen inneholde. Så vi kaller den for tallet mitt. Dette er da symbolet som kommer til å representere den variabelen, er lik, altså den tilsvarer, så skriver vi tallet vi skal inn i. Da begynner jeg med 4. Det er et fint tall. Avslutter alltid med semikolon. Da er du ferdig med den raden. Altså det er noe du bare må lære når du har skrevet en linje. Avslutt med semikolon. Sånn er det i de fleste kodespråk, at du må avslutte med et semikolon for å si at nå er denne, se, denne her kommandoen, eller denne her, dette er ferdig. Det er ikke mer jeg skal si på den linjen her. Liten skvett med kaffe og måte med det. Så nå kan jeg referere til tallet mitt, eller jeg kan referere til 4 med bare å skrive tallet mitt. Det kan ikke, det verker nok kanskje ikke så fantastisk hvis løsningen ikke er så veldig komplekse. Men hvis den for eksempel skulle skrive et navn, for eksempel. Vi kan begynne med et navn. Da er det lettere å forstå. Og så sier jeg at brukeren skriver inn navnet sitt. Vi skal komme mer inn på hvordan vi tar inn data for brukeren etter hvert. Da må vi legge dette inn i en tekststreng. Og da bruker vi en datatype som heter string. Så må vi gi navn på variabelen vår. Så jeg kaller denne for navn. Er lik. Når man skal ha en string, så må man benytte seg av disse her, hva faen de heter for noe, disse her. Står litt stilt nå, men dere skjønner hva jeg mener. Du må benytte deg av de. Quotes kan vi vel kalle det for. Så skriver du inn navnet du skal lage. Jeg skriver inn mitt navn. Sånn. Da har jeg navnet mitt i en variabel. Hvis jeg da skulle skrive en lang tekst der jeg refererer til navnet mitt mange ganger, så vil det være særdeles vanskelig å oppdatere det, for eksempel. Hvis en annen skulle bruke programmet, så er Kari skulle bruke dette programmet her, så hadde vi skrevet, hadde navnet stått mange ganger, så ville det vært forferdelig upraktisk å måtte skrive navnet i klartekst hver eneste gang. Sånn at derfor legger vi det inn variabel. Sånn at vi kun kan skrive navn, og så kommer det navnet som ligger inn i navnvariabelen hver gang vi skriver navn. Altså, navn peker til verdien Steffen, som ligger inn i denne her variabelen nå. Litt vage forklaring, håper dere henger med. Jeg synes det er bra å legge en spørsmål i kommentarfeltet nedenfor, så skal jeg svare så fort jeg kan. Men vi har flere typer variabler. Vi har int, men se at den for eksempel vil ha et tall med komma da. Se at den vil lagre pi, for eksempel. Da må man bruke en datatype som heter dobbel. Den støtter tall, altså tall med, eller flytall, eller tall som har, eller kommatall kan vi si da, for å gjøre det veldig enkelt. Så hvis jeg skriver dobbel, så kan jeg for eksempel ha 4,5, uten at jeg skal, skulle hatt noe å si. Åja, 4,5, det er litt sånn vagt. Noen ganger så er det punktum, og noen ganger så er det komma på min installasjon, eller på min Mac, så er det sånn at det er punktum som er komma. Hos deg er det kanskje komma som er komma, som ville vært logisk for oss. Her er det punktum.
Så 4,5 skriver en som 4.5, i alle fall hos meg. Så sier jeg at jeg skulle lagre pi her inne, så skriver jeg, altså da kaller jeg denne variabelen for pi, og det er jo ikke 4,5, det er jo 3,14 hos meg, gjerne 3,14 hos deg. Det ser du, hvis du får en rød streg under, så vet du at du har gjort noe jævla galt. Ja, da har vi i hvert fall tatt for oss tekststrenger, heltall, tall med kommatall. Så har den også en annen type datatype som heter char. Den tar kun en bokstav, for eksempel. Altså, det kan være fornuftig å bruke hvis den for eksempel skal ha kun altså en karakter, en bokstavkarakter som en opererer med på høyere studier. Der er det jo type A, B, C, D, E og feil, altså F. Så da kan vi skrive char, som står for character, altså det er bare kun en character. Karakter. Og da må vi bruke sånne quotes i stedet for den doble quoten som vi må bruke på strenger. Det er nok dessverre bare noe du må nødt til å pygge, men om en skulle skrive dette feil når en har eksamen, så tror jeg ikke det skal være det som trekker deg ned, i og med at du ikke har mulighet for å compile oppgaven på eksamen, siden det er på papir. Så om du blander de eller glemmer det, det tror jeg ikke skal være det største problemet. Så en legger inn karakteren jeg håper jeg ikke får, men det vil jo vise seg. Avslutter med sånn. Oi, sånn. Char, ja. Se her, nå har jeg drevet meg ut allerede. Char skal være med små bokstaver. Så jævla lett er det å rote seg opp i noen fantastiske feil, ja da. Men på en eksamen så hadde du nok ikke fått noe særlig trekk fra skrivene med en stor C. Men den igjen, det er god praksis å bare lære det, huske det, pugge det. Bruk det, så glemmer du nok ikke så fort. Men det er jo litt lett å mikse det opp siden string er stor bokstav og char er med små bokstaver, men sånn er det. Hvis jeg prøver å legge inn flere bokstaver her nå, UCK, helt tilfeldige bokstaver, oi sånn. Ja, det funker ikke så bra. Kun en bokstav kan den ha her. Så skal vi gå over til, altså det er flere datatyper da, før jeg går over til konstanter. Det er flere datatyper, men jeg vet ikke om det er noe hensikt for meg å illustrere disse før vi får brukt, for du kan finne en oversikt over disse i manualen til Java, eller oppslagsverket til Java. Det ligger på nett. En får også med et kopi av dette på eksamen, etter seg har forstått. Hvis en ser på tidligere eksamener, så får en med en et API som inneholder de en kommer til å bruke eller skal bruke på eksamen. Så en trenger nok ikke å nilese av disse her, men husk nå i hvert fall int, som er, altså jeg kan skrive dette i kommentarer, en kommenterer forresten og skriver to sånne. Det kan være fornuftig hvis en skriver mye rotete kode, sånn som jeg for eksempel gjør. Int, det er, altså, er heltall, altså int er heletall. Hvis du skal ha flere linjer med kommentarer, så kan den faktisk også skrive sånn. Ganske fantastisk. Hvis du åpner en linje, så vil du se at programmet faktisk fikser det for deg. Du begynner med slash stjerne, avslutter med stjerne slash. Så kan du ha så mange linjer du vil. Hvis du bruker slash x, slash, slash, beklager, så kan du kun ha en linje med kommentar. Så int er et heltall. Double er et desimaltall, var ordet jeg leide etter, vet du, er desimal, herregud, desimaltall, altså for eksempel 3,14, som jeg igjen må si at jeg bruker punkt om, kanskje du bruker komma, det kommer litt an på installasjonen din, verker som det er litt sånn tilfeldig, sikkert en grunn for det, men igjen, jeg er ikke Einstein, så jeg er ikke helt sikker på hvordan det er hos deg. Det er de to som er for tall du trenger å huske på i denne omgang, tror jeg. En har string, som
Altså, den tekst er en tekststreng. Altså, for eksempel Steffen, som er navnet mitt. En char, eller char, kom engelskkunnskapen inn. En char er kun en bokstav. For eksempel karakter. Sånn at det er kun en bokstav. Når sånn skal sies, så er egentlig string en array. Altså, vi kommer mer inn på arrays etter hvert. Men en string er egentlig bygd opp av chars, sånn at en kan for eksempel få ut bokstaven, eller charen på plass nummer 3 for eksempel, og få den ut en E. Altså, en string består av av characters egentlig alltid sammen i en array, sånn at en kunne for eksempel lupa gjennom dette her i en løkke, som jeg også kommer tilbake på, så ikke får noe, hvis du ikke forstår hva jeg snakker om nå. Kunne lupa gjennom det og fått ut hver enkelt bokstav, men en kan jo selvfølgelig også få ut hele greiene med, bare skrive, printa ut navnet og referere til navnsymbolet som inneholder verdien Steffen. Hvis det er noe jeg har glemt, hvis det er noe som er uforståelig, så legg igjen en kommentar i kommentarfelten nedenfor. Så skal jeg komme tilbake til deg så snart som jeg har sjans. Nå skal vi se på konstanter. Forskjellen på, altså det ligger litt i ordet egentlig også. Altså konstanten er absolutt, variabelen er variabel, altså en kan endre på den i ettertid. Den er ikke absolutt, den er ikke, hva skal jeg si, den er ikke punkt om finale, den, altså navnet kan du endre på med en senere anledning. Hvis det er en annen bruker som bruker det, så kan den brukeren legge inn sitt navn, ikke sant? Det er en variabel, den varierer, verdien varierer. Så, mens en konstant på sin side har en bestemt størrelse, som de sier i matematikken, kort rett fra Wikipedia, en konstant, den er absolutt. Sånn, en typisk konstant vil jo, et godt eksempel på en konstant er jo pi, egentlig. Da skriver vi rett og slett, pi er jo forresten et decimaltall, så da må en bruke en dobbel, stemmer. En dobbel, en skriver pi. Nå kommer det mest spennende å si til hele dag. Hvis jeg skriver final her, så ser du at det, nå kom den røde men jeg skal ikke tenke på. Den ble gjenkjent av, den ble lilla. At jeg har deklarert den som final betyr at den er en konstant, den skal ikke endres på, den er sånn. Så skriver vi 3,14. Har jeg sikkert gjort en liten feil også her, tenker jeg. Nei. Sånn skulle det være. Ok. Du må ha final først. Du ser, som jeg sier, jeg er ikke noen ekspert på dette. Jeg prøver bare å hjelpe andre opp av dritten. Jeg er ikke Einstein, så ikke ta det jeg sier her som god fisk nødvendigvis. Det er bare måten jeg gjør det på, måten du gjør det på, eller den rette måten er ikke nødvendigvis sånn som dette her. Som du ser, jeg ikke, har ikke hele roen. Hvis du skal deklarere en konstant, så skal final være først, ikke sist. Jeg mikser litt opp med forskjellige språk, sånn at det går litt i sur av og til. Men i hvert fall, final, for å si at dette er en konstant, den skal ikke endres på. Double, definere datatypen. Hvis jeg hadde skrevet int her, så kunne det vært et heltall. Men det er det jo ikke, det er jo et decimaltall. Så hvis jeg skriver int, så ser du at, oi, da gikk det til helvete. Det må være en dobbel, for du kan se, altså hvis du holder over, så kan du se R-årene også. Du ser jo, cannot convert from double to int. Derfor dette her er en dobbel. Her sier han at, her kommer der en int, men det gjorde det ikke. Så sikkert vi skal vekk 3,14. Så hadde det gått fint. Men dette er jo et decimaltall som er skrivet dobbel. Og nå kan jeg referere til pi, hvor som helst i koden min, som er konstant. Jeg kan ikke redigere den, for den er final, så jeg kan ikke ha en metode eller en input fra brukeren som oppdaterer den. Den er satt, og den er ferdig. Ja,
Vi skal komme litt inn på hvordan vi tar utskrift, hvordan vi skriver ut disse variablene, hvordan vi skriver ut tekst, etter jeg har tatt en liten slurk med kaffe, og en ny pris med snus, tror jeg. Så ta en liten pustepause, ta gjerne en røyk, et eller annet, så fortsetter vi i neste opptak.